Hei, og velkommen tilbake til en ny video her på min kanal. I dag har det skjedd en ulykke på transportet der, så politiet kom. Shit, ass. Jeg må gå og se på det. Jeg bare står ute i der. Shit, det har skjedd en ulykke. Politiet kom, shit. Hadde vært en bilulykke. Men heldigvis er det ikke noe alvorlig, altså. Ja. Da var det bare en kort ting bare. Så da er bare videoen over, så det var egentlig bare den korte beskjeden jeg ville gi. Så tusen takk for at du så på, gjerne like for neste video. Ha det bra!